Lite visste vi, da vi sendte de nye patruljebåtene ned til Papua Ny-Guinea, at den viktige rollen de var ment å skulle ha, ville bli til noe enda mer betydningsfullt. Fra å skulle spille en støttende og supplerende rolle til arbeidet ut fra legeskipet, vil de i tiden fremover spille rollen som våre maritime hovedpersoner i arbeidet med å nå ut til mennesker i avsidesliggende samfunn. Legeskipet YMPNG er nå lagt ut for salg. Dette er for å gi oss rom og tilrettelegging for ekspansjon med flere tilpassede skip og utvikling av nye strategier for hvordan vi når ut til de isolerte menneskene i Papua Ny-Guinea. Siden slutten av pandemien har YWAM Medical Ships-basen i hovedstaden Port Moresby utviklet seg raskt. Den har blitt et ressurssenter for trening og for å sende ut team med et mangfold av fokusområder innen helse og fysisk og åndelig utvikling. Sammen med partnere i Papua Ny-Guinea jobber vi for å møte behov forskjellige steder i nasjonen, inkludert kystområdene ikke langt fra hovedstaden. Patruljebåtene er allerede satt i arbeid og betjener landsbyer langs kysten og på noen av øyene vi kan nå ut til. Uten de nye patruljebåtene ville vi vært svært begrenset i arbeidet med å nå ut til menneskene i de avsidesliggende samfunnene. Yeah, we won't be able to do this outreach if these boats were not here. So, yeah, but they are here, so I'm happy to drive them, man, all the way from Norway. It's really amazing, eh? Viking 1 og Viking 2 vil spille en viktig rolle i denne sesongen hvor vi arbeider uten et legeskip. De gjør det mulig for våre arbeidere og frivillige å reise trygt og effektivt mens de har med seg alt de trenger av utstyr og forsyninger. Janette, Gunn Helen og Kirsti er alle sykepleiere fra Norge som tidligere har vært frivillige med oss på legeskipet ved flere anledninger. Denne gangen ble de med på den første outreachen med de nye båtene. Jeg har vært med og fått vaksinert både små barn og så har vi gitt covid-vaksine til folk ute i landsbyene. Jeg har vært med mye og sjekket de gravide damene, målt om de har det bra, om babyen har det bra, om man vokser sånn som man skal, og prøve å oppmuntre de til å føde på sykehus eller klinikk i stedet for å føde i hjemmet. Det er veldig mange kvinner som dør i barsel her i Papua Ny-Guinea, så det er viktig at de får god hjelp når de før. Jeg sitter vel igjen med store kontraster i forhold til det, hvor fint vi har det hjemme, og det at de nesten ikke har noen ting her. Jeg synes det har vært utrolig fint å være i landsbyene og få lov å bli kjent med folkene som er der, og få litt sånne nære samtaler. Når vi har møtt personene noen ganger, så åpner de seg mer opp, og så har vi kunnet svare på litt mer sånne spørsmål som de kanskje ikke tør å stille et helsepersonell når de bare møter de en gang. I tillegg til helseteamene var det også med team som underviste og engasjerte seg med skolene og de unge i landsbyene. We're also really focusing this time into adolescent health. And I love that because we're wanting to see communities changed and transformed. So to be able to talk with young people and to address health issues and to talk with them about the things that are on their heart and their mind will truly see a difference in these places. So these boats have allowed us to reach these communities and meant that we've physically stayed in the community as well. So really connected so well with the people. So really seeing a change in lives, communities and nations. Den norske generalkonsulen i Papua Ny-Guinea, Ian Clough, er også administrerende direktør i Brian Bell-konsernet og styreformann i Brian Bell-stiftelsen. Han og selskapet hans har vært veldig støttende til arbeidet vårt, og vi var beæret over at han kom for å se og oppleve de nye båtene som ble sendt til Papua Ny-Guinea hele veien fra Norge. Da vi var på turné i Norge i fjor, fikk vi møte direktøren for Sjøfartsdirektoratet og viste han båtene. Nå i Papua Ny-Guinea er vi glade for å kunne samarbeide med Sjøfartsdirektoratet der for å fremme sikkerhet på sjøen. Mange mennesker går tapt på sjøen hvert år i småbåtoperasjoner på grunn av mangel på sikkerhetsutstyr og dårlige sikkerhetsprosedyrer. Ettersom vi jobber i de ulike kystlandsbyene,
kan vi ta med oss personell fra sjøfartsmyndighetene som distribuerer viktig sikkerhetsutstyr og driver opplæring om sikkerhet til sjøs. Historien vår om hvordan de nye patruljebåtene kom til Papua Ny-Guinea har kommet til en slutt. Men nå begynner den virkelige historien om hvordan de vil være med og tjene menneskene i de isolerte samfunnene i Papua Ny-Guinea. Vi ønsker å gi en stor takk til alle dere som har engasjert dere og gitt for å gjøre dette mulig.